Hei sann, hei sann. Velkommen til meg. Jeg heter Mai Kristin, og det her da min lille podcast om hva jeg holder på med. Og I det siste så har det da vært hovedsakelig strikking og hekling. Han lille karen oppe på fanget mitt, det Ask, som alltid nærheten av meg. Tusen takk til alle sammen som kommer og ser på. Det veldig, veldig hyggelig at dere har lyst til å se på meg. Hvis jeg litt sånn rød og sånt, så det fordi at jeg har suttet I sola. For plutselig så har jo sommeren kommet hit opp på Østlandet. Så da må jeg jo nytte det. Det har gjort den siste tiden. Jeg har strikket veldig masse, og så har jeg heklet litt. Så da tenkte jeg at jeg skal begynne med strikken først. Så har jeg da, jeg tror kanskje at jeg viser den her pannebåndet. Eller jeg husker ikke helt om jeg holdt på med den kanskje da. Det da et helt enkelt kvitt pannebånd. Som strikket I det Mumminovita Mummitalo garnet. Og så holdt jeg det sammen med Diablo Glitter ifra Hobby. Så den det litt sånn skinn I den. Det vises ikke opp på kamera, vet du. Altså det veldig, veldig svagt. Det bare sånn litt. Så det ser nesten ut som snø. Altså ny snø liksom I sola. Når at man liksom ser på den. Kvitt, for da går det til alt. Og det var egentlig tog og buss og bils, det rykken min da, AT. Fordi at jeg jo nødt til å ha noe å gjøre når jeg ute og reise. Så det var pannebånd. Hovedoppskriften var ifra Marte Helgetun. Hun ga ut lun og lett pannebåndebånd oppskrift. Så da bare lastet den ned, og så prøvde jeg å se antallet masker eller noe sånt da, så la på. Så det liksom inspirasjon, og så lagde jeg jo da, jeg heklet den greiene her da, selv etterpå, og bare satte på over sømmen, eller sånn at jeg da faktisk ikke har noen sømmer. Så ja, den dobbelt. Så den jo veldig varm og tjukk og god. Så den var deilig å ha de her de siste vinterdagene som vi hadde her. Og så fikk jeg jo da ifra Knittersboks, eller jeg fikk ikke, jeg kjøpte ifra Knittersboks en sånn påsk og overraskelsesboks. Og det var morsomt. Og der lå det da oppskrift til Christiane Lue. Men jeg gjorde ikke helt sånn som oppskriften sa, fordi jeg synes oppskriften var litt sånn, den mangelfull. Nå kan du gå ned. Så, den var veldig, veldig mangelfull, men det skulle være dobbelt beredt. Og så skulle det sånn da bare rykket sammen eller sånt. Så jeg er jo ny når det gjelder rykking, men jeg gjorde det så godt jeg kunne. Ellers så det jo da, så jeg kan sikkert prøve det, så jeg har den klipet bak I høvden. Så den sitter jo veldig godt, og så den jo dobbelt over ørene. Den litt høy til meg, samtidig så går det veldig bra på når jeg har hestehaler eller sånt, og har litt av det, en liten tutt å ha. Håret oppi. Ja. Den strikket med Snuggles garn fra Knittersboks. Så ikke av Knittersboks, men Knittersboks. Og jeg strikket den på jeg mener det var pinne nummer 7 som oppskriften sa. Jeg elsker I hvert fall fargen, den synes jeg var helt utrolig. Fantastisk. Har ingenting som matcher denne her.
ingenting. Men jeg kan sikkert strikke eller hekle noe våtta til neste vinter igjen. Hvis ikke den der bare går i gavekassa da, sånn til, ja. Så, så strikker jeg jo sigelasett forrige måned da i Lilla, i forbindelse med Huv på Høye, som en samstrikk, holdt ut av Marit Skarnkaos. Den løp ble veldig, veldig liten. Så fordi jeg strikket av damelue, det må være oppskrift til veldig små damer. Jeg trodde jeg var relativt liten, eller hadde i hvert fall et lite hode, men det hadde jeg tydeligvis ikke. Så da lagde jeg et til for å da ha i påske. Og ha påskelue. Så da strikket jeg i full partneren her. Den synes jeg egentlig den er så myk og så deilig, fordi at jeg strikket den med en tråd Arvetta av Filcolana, eller Arvetta ifra Filcolana, og så en tråd med Silly Socks ifra Hobby, som er en sånn regnbuefarget sjølstrippende garn. Men det var veldig lange fargeskift. Det visste jeg ikke. Jeg hadde håpet på at det kanskje kunne være litt kortere. Og så var det egentlig veldig mye gult i den. I hvert fall så holdt jeg dem to sammen med en gul kidsilk. Så den er så... Jeg vet ikke om jeg greier å se fluffen der. Men den er så myk og så deilig. Og denne gangen lagde jeg da den største størrelsen. Så den passer meg helt perfekt. Så den synes jeg er så deilig. Og så er den ikke sånn, den er kjempe, kjempe tjukk, så den passer veldig bra på vår og høst. Og kan også vinteren også på Østlandet, fordi det er sjelden at det er så vanvittig kaldt, eller veldig, veldig masse snø. Så da har jeg fått meg påskelua. Så... Og for å da matche påskelue mi, så måtte jeg da ha påskevåtta. Så da kjøpte jeg mønstret på påskebrettvåtten fra Alto Line Design. Og da kom det en sånn liten sånn garnpakke med to sånne her baller, og så var det liksom da fire mindre garnnøster inni. Så det her er da det jeg har igjen ut av mine votter. Jeg strikket dem i, hvordan er det? Jeg har to. Jeg strikket dem i den minste størrelsen, fordi at jeg har veldig små hender. Og det tenker jeg det var lurt. Jeg hadde nok hatt nok av dem hadde en grønne, altså mørke grønne og den gule, for det er masse igjen av. Men når jeg hadde heklet den, nå kommer jeg litt nærmere, så må jeg ikke prate bakom hånda mi, den gule, når jeg hadde heklet den kanten der, rundt hele da, på begge våttene, så hadde jeg veldig lite igjen. Det er heklet kant opp igjennom der også. Vi ser. Ask, kan du ta nøste opp igjen til meg? Ask, kan jeg få den? Kom her. Vent litt, jeg må... Kom her, jeg får den. Jeg må bare vente nøste, vent litt. Ja, så da... Etter at jeg hadde brodert den kanten rundt, så hadde jeg så mye... igjen, og den lyse grønne. Den biten der, det var det eneste. Så jeg tenker, hvis jeg hadde lagd, altså medium eller stor vått, så hadde jeg nok ikke kunne ha heklet den gule, altså den kanten rundt. Jeg er jo ny når det gjelder strikking, og de bærerne her, de synes jeg jo var så fint. Og den teknikken lå det video av på YouTube, så det
hikke til, det var enkelt. Oppskriften ellers synes jeg var slitsom. Jeg fikk jo til da, men og så måtte jeg gå opp på pinne, for det skulle være pinne nummer 2 og 2,5. Jeg måtte gå opp til 2,5 og 3. Så da fikk jeg stikket dem sånn at de passer meg perfekt. Fordi når jeg stikket på pinne nummer 2, og så var det første så gikk det jo så sakte, og det vokste jo ikke. Og, jeg, og så ble de jo alt for små. Så den tomlene stikkes på en litt sånn spesiell måte. Jeg strikket den her våtten, pratet bak henne min, strikket jeg den her våtten her først. Jeg skjønte jo da ikke helt mønstret, men forsøkte så godt jeg kunne. Men da kom liksom økningen min, kommer det på innsiden opp igjennom her, og det var jo nok ikke meningen, fordi jeg tror nok at økningen skal se ut sånn som på den venstre våtten der. For der er økningen kjempefin. Ja. Så som nybegynner er ikke så anbefaler jeg vel ikke denne våtten, fordi det var skille vanskeligere enn det jeg hadde ventet. Jeg har jo strikket flere par våtter før, men det bare med sånn innfelt tommel, tror jeg kanskje at det heter. Så det her var jo da helt nytt. Ja. Men jeg likte avfellingen i toppen. Den synes jeg var kjempefin. Så det ble tett og fint. Og det garnet, de er jo strikket da i Fino fra Manus del Uruguay, som er et utrolig, utrolig mykt, deilig, herlig garn. Så det er deilig. Og så har jeg jo da litt igjen av den grønne og litt igjen av den gule. Og en bitteliten dert av den rosa. Men så dere hvor mye jeg hadde igjen av den lyse grønne. Ja, forresten, de hekla kantene, eller de hekla grønne som er opp der og rundt der, det sto ikke engang i mønstret, men det var av bilder på botten da. Altså på alle bildene av botten. Så da gjorde jeg det samme. Men jeg ble litt overrasket at det var av bildet på da, men ikke i mønstret. Så ja. Samme det. De er ferdige. Nå har jeg laget dem, så kanskje at jeg lager meg et par senere, altså samme typen, da bare med andre farger, som for eksempel til høst og liksom høstfarger, og så kan jeg da ha et par hvite og blå til vinteren, for eksempel. Sant, og, så det hadde vært artig. Men ikke akkurat nå, fordi at nå er jeg litt sånn lei den måten, for dem, ja, sånn som jeg sa, de var utfordrende. Det kan jo komme av at jeg er ny. Eller, det er jo fordi jeg er ny i mønstret, sikkert bra det. Det er jo erfaringen min som ikke strekk til. Men jeg fikk laget 8, det er det viktigste. Da skal jeg bare legge bort den der. Apropos våtta, jeg har jo strikket et annet par våtta. Jeg har strikket Foxy Mittens ifra Foxy Wool er det her da. Det var jo da også en sånn knittersbox som jeg testet ut. Der fikk vi jo biogarn til å lage altså 2 av 3. Enten våtta og lue eller hals. Så jeg har da laget våtta, og så har jeg lagt opp til en hals, for jeg tenkte på at det skal bli sett til jul, så jeg begynte på julegavene. Flinke meg, vet du. Ja, i hvert fall da, det er Foxy Wool. Dette er da farge Grine Velvet. Så den strikker jeg da sammen med en grønn tråd kidsilke fra Viking. Så de er veldig, veldig myke og deilige. Og så er de jo veldig svære, for jeg har tenkt til å gi dem her til en mann. Et par store mannehender.
Så de er jo alt for digre til meg, liksom. Ja. Og her er jo da sånn vanlig Intel-tommel, så jeg kan jo det, og jeg får jo til å lage votter. sånn stort sett, da. Oppskriften på den Foxy Mittens er av Therese Kraft Larsen for den lille garnbutikken. Så, ja, og de var morsomme med å strikke. Dette var også sånn togstrikk. Det virker som at jeg tar veldig mye tog. Og for så vidt så gjør jeg jo for så vidt det, og jeg tar også veldig mye bil fordi at jeg bor langt ute oppe på bygda, oppe på landet. Så skal jeg komme noen steder, så må jeg da så slett ta tog eller kjøre med bil. Og så har jeg strikket, fordi at jeg fikk jo da til jul noen sånne nøster med Sevek CPH Tibet, som heter jakkgarn. Og det er jo så mykt, det er sånn bellowyarn, jeg vet ikke hva det heter på norsk. Sånn lenke, og så er det da bellostgarn inni det. Og det er jo da med jakke, og det er jo så mykt og deilig. Men så visste jeg liksom helt hva jeg skulle lage av det. Men så fant jeg ute et lite sånn sofiskarf, som alle andre drikker. Det kunne jeg også teste ut, liksom, da, og det drikker jeg også av det garnet. Så jeg har forstått laget det, men jeg har laget det en litt større, altså lengre enn det som da, eller jeg lagde den store versjonen, for sofiskarf kommer da i en liten og en stor, og så forlenger det ytterligere litt randet, bare sånn at jeg får det liksom godt rundt halsen. Jeg vil ikke bare ha den bitte lille sløyfe oppi, jeg vil ha den litt lengre. Så det får jeg jo liksom da med den her. Sånn passer sånn, ja, fin om våren og høsten, eller en litt kjølig sommerkveld. Og det er jo så mykt og deilig. Og så var det veldig gøy, fordi at det her har jo da en sånn i-cord kant. Så da fikk jeg jo faktisk lært meg å strikke det. Og nå gjorde jeg jo det på det første Steven Vestal jeg lagde. Fantastisk. Så da, men her fikk jeg jo da, men da gjorde jeg jo det etterpå. Mens at her så lagde vi i-cord kant, som også da heter her hestetomme på norsk har lært. Mens vi strikket den her. Og i-cord er sånn avrundet, liksom fin. Men altså, jeg ser jo at det er nybegynner-strikk-greier, for det er jo ikke så veldig, veldig jevnt da. Sånn, egentlig. Det går litt sånn inn og ut, men... samme det. Det er mitt. Jeg har laget det selv. Og det er utrolig mykt, og det er deilig. Og det garn her er jo helt herlig. Jeg tenkte først at jeg skulle hekle med det, men det er så tyngt, og det henger så fast i seg selv. Det er liksom så fluffy. Så det oppdager jeg fort at det vet jeg ikke om jeg har lyst til å pine meg selv såpass at jeg hekler med det. Så da det rikker jeg heller. Og apropos, jeg må bare løfte bort den der. Og apropos hekling, jeg har jo heklet også, jeg har ikke bare strikket, jeg har mest det fordi jeg har lyst til å øve meg og ja, bli bedre, og da er det den eneste måten å gjøre, å bli bedre på å lære mer, det er faktisk å gjøre det. Så ja, jeg har strikket kjempe masse, eller masse til meg i hvert fall å være. Nei, altså ikke nå. Ja, skal du sitte her da? Ja, ok. Så ligger det. Men jeg har jo heklet, og for ti siden så fant jeg det garnet her som heter Carol, som holdt det så på rustet. Det er 100% akryl. Så det er jo ikke noe som jeg hadde ville hatt på meg eller sånt, sånn i utgangspunktet. Men jeg elsker fargene.
de nøstene var så fine, så jeg måtte bare kjøpe. Så jeg kjøpte fire dem. Og så har jeg da heklet hundeteppet i en entrelakk-teknikken. Så skal jeg løfte den opp, så skal jeg ikke prate bakom. Så, og som hunden, som enten hunde eller katteteppe, så funker jo akryl fantastisk, fordi at det lett å vaske og lett å holde rent. Så hvis noe skjer når de da inne i buret, enten om de bælger biler, synes du kan kaste opp, eller noe annet skulle eller skje, så de her teppene her så greie å bare kaste inn i vaskemaskinen, og så vaske, og så slipp du å være redd for at, det, at, ja, at noe skal skje det. Og den teknikken her, her altså en entrelakk-teknikken, har jeg da heklet som hakking, hvor jeg rett og slett da har plukket opp, hold da, vask på dette til gulvet, plukket opp, syv masker med en en hakkenål, altså tunisisk hekkeling, og så da festet den i den firkanten liksom da ifra før, og så feller du bare dem syv av, og så legger du opp igjen syv nye, og så feller du av, og så gjør du sånn da fem rader liksom oppover, og da blir det liksom entrelakk, så det ser sånn ut. Jeg synes at fargene her var så fin, og det teppet viser liksom hele fargespillet i de her nøstene også. Ja. Så den, da skal jeg legge bort den. Skal vi se hvor vi skal legge den her, jeg skal legge den på toppen der. Sånn. Men så, mitt i alt denne her, så fikk jeg så lyst til å faktisk lage noe til meg selv, også fordi at altså, ja, lue og våtta er jo til meg, men jeg har den jakka strikka, eller altså hekla jakka som jeg har, den kardigan min, og den er en par år gammel, og den er litt sliten, altså den er veldig sirkus, for den har alle fargene. Så jeg ville da lage meg en ny jakke, kardigan, som jeg kunne ha sånn til hverdags, og som da passet og matchet stort sett til det meste. Så da, jeg har jo da Dreamcolor garn, for det garnet elsker jo, det er jo 100% ull. Og så har jeg jo da kjøpt masse kidsilk på salg, så det hadde jeg liksom grønn det er rimkoller og en kidsilk, så da heklet jeg den her. Den heter Janelle-jakke. Jeg prøver. Det var ikke... Sånn kanskje vi prøver å se. Det her vet du, jeg ser i hvert fall meg. Den er designet ut av Dore Orensten, og mønstret finner du i denne boka her, som heter Hekle og overhende fra ned genser og jakker. Favoritt mønsterboka mi når det kommer til hekling. Så er det veldig lyst til å løfte denne nærmere kamera for å vise det spesielle mønstret, for dette er også tunisisk hekling på en måte. Det blir der. Ser dere hvordan den masken der er? Så det er liksom da en rad med tunisisk hekling nedover, og så hekler du ned, og så følger du av, hekler du ned, og så følger du av, så jobber du da bortover hele tiden, sånn, og så er det da en rad med halvstaver, og så gjør du det samme en gang til. Så da får du det her er spesielle mønstre der.
Og den jakka jo så deilig, jeg elsker fargen, den så myk, den varm, fordi den jo 100% ull og kidsilk. Så den jo da både ja, myk og varm. Og grønn, så den går jo til veldig, veldig mye av det jeg har. Og hittil så har jeg hatt den både altså på meg inne, men også hatt den som utejakke når jeg bare går inn og ut av bilen. Og skal du handle eller et eller annet sånt noe. Så som litt sånn ytterjakke, når det vår og da høst. Eller en litt kald sommerdag. Herregud, det jo Norge, så det vel, ja. I hvert fall, hekla jakke til meg. Ja, elsker den. Og jeg har jo da mer garn og så jeg har litt lyst til å lage den Chanel-jakka bare om til genser. Det er et mønster i den boka hvor det er heklet en genser i samme teknikken, og jeg har veldig lyst til å gjøre det også. Men jeg tror ikke det blir akkurat nå, fordi nå går det mot sommer, og det blir varmt, så da skal jeg heller prøve å hekle til hele sommertoppen, for jeg har bare en. Så det tror jeg. Ja. Så det var alt det som jeg var ferdig med, som jeg da har strikket og heklet. Og så vant jeg faktisk en giveaway hos søster denne Gunnarsen. Det var jo helt fantastisk. Det var så gøy. Og da vant jeg en strikkeveske som Janne Vie har sydd. Min første ordentlige parol og sjekkpose. Tidligere så har jeg bare to lettmapper eller sånne totebags og sånt. Også de her posene som jeg selv liksom har sydd, men det bare sånne tauposer. I hvert fall da, min første ekte prosjektveske, opp og til da sydd av Janne Vie. Det så kult. For dere som ikke vet hvem Janne Vie hun er den ene halvdelen ut av Rykkpop på landet. Og veldig kunnskapsrik dame som kan så mye om både sying og hekling og strikking og alt mulig slags handarbeid, farging, det er akkurat nå så har hun fargekurs også det. Hun er helt rå, den dama der. Så da, ja, i hvert fall så har hun laget den her, og så vant jeg den da. Og på den der lille lappen der, der står det strikkesøstrene Gunnarsen. Det kameraet vil jo selvfølgelig ikke ta på det. Nei, det vil ikke. Nå gjemte jeg meg bak. Altså, herregud, det er mye, mye jeg har å passe på. Ja, i hvert fall da, så så vant jeg den, og da fort jeg meg til å legge opp til noe. Vi skal i middag til noen venner av oss da i juni. Og da har jeg veldig lyst til å lage en vertinnegave. Etterpå så kom jeg på at jeg burde vel kanskje egentlig hekle lytelapper eller noe sånt, noen tue eller for det er vel det som er litt vanlig å ha som vertinnegave. Men nei da, det er ikke jeg. Jeg går jo da all in og legger opp til et sjal. Så jeg har jo da lagt opp til botanik-sjalet ifra Steven West. Venninna mi liker jordfarga veldig godt. Så da må jeg jo lage den her da i jordfarga. Og så er det jo samste rykket også på det her. Så det, og det hadde jeg så, eller jeg har sett mange har liksom da så laget det, og jeg har også hatt lyst til å legge det opp. Men så har det ikke passet seg. Ikke før da i går, hvor jeg fortet meg, ikke går over i går. Og så måtte jeg rekke opp igjen hele greia, eller det jeg lagde da over i går, fordi at det var på førturenpinne, så det krøllet, så det liksom buet seg oppover. Så da rekket jeg opp det, og så begynte jeg på nytt i går med tjukkere pinne, så det her da strikket på pinne nummer 4. Botanic Shawl ifra Steven West.
som jeg da strikker i med sokkjarn. Det fra Hobby i brun. Og Dream Color. Ask, nå må du gå ned. Det Dream Color, den her fargen her, det da farge 17, som sånn høstfarge. Jeg har heklet meg tidligere en genser i denne fargen her, elsker det. Fordi at det, den varierer da fra gul, oransje og rød, litt av en grønt. Så det tror jeg, eller håper, at blir bra. Selv om at jeg synes jo kanskje at den ble litt, oppså, nå lager jeg bare roter. Det kanskje at den ble litt mørk, men jeg tror at den vil bli bedre etter hvert. Og så så jeg på bare en maske til, og da hadde en av de damene der hadde laget det her nede på Botanic Sjale, og det hadde bare lagt opp inn i en, eller økt inn i en side, og det den ideen der skal jeg adoptere, så jeg, fordi at du skal egentlig øke litt sånn i begge siden. Det gjør ikke jeg, øker bare i den ene. Så da får jeg en lang en fra dette da der, og så øker jeg bare i den ene. Oi, den der nemuen igjen. Så da rykker jeg på det. Og så fort da jeg meg liksom til å legge opp det, fordi det passer så godt, fordi at jeg var liksom ferdig med forskjellige ting, men også så venter jeg på to testrykker jeg skal gjøre. Ja, jeg er helt ny når det gjelder rykking, men da har jeg likevel da, som sagt, ja, eller ja, til å teste rykke. Så blir det spennende da om jeg får til. Også, men jeg tror det blir veldig lærerikt for meg, og så får jo designeren også sjanse til å teste ut sine mønster og sånne ting på en som er rimelig fersk. Så det er kanskje at de som har sterke lenger, der går kanskje ting litt mer automatisk, og de er ikke så avhengige ut av oppskrifter, som det kanskje er en helt ny, eller jeg vet ikke. Vi får se, i hvert fall så gleder jeg meg veldig, det blir kjempegøy. Så da måtte jeg legge opp den her, og så har jeg jo, skal vi se hvor jeg skal sette den enda. Bilsterken min nå, den har jeg faktisk egentlig hatt ganske lenge. Fordi på, jeg var på Rykkekino-festivalen i Fredrikstad, der var Tittingarn, og de hadde da det garnet her, som da heter Milo Colori, som fra Langjarn. Åh, se den fargen! Fantastisk! Jeg har egentlig løst på et sjal i det her. Det er jo så tivoli, det er jo så mye sirkus, og det er jo meg. Altså, det er jo sånn at sånn jeg åpner posen, så hører jeg liksom bare Åh, fantastisk! Men ja, så jeg hadde ikke lagt opp til sjal til det, med det garnet enda, det kan godt komme. Men jeg har strikket meg en sokk. Nå ser den veldig lang og tynn ut. Men den passer meg, skal vi se. Så vi får vise den litt sånn flott også. Så jeg har da, den har en liten hell der. Jeg har strikket den veldig tynn, fordi jeg liker at sokken mine sitter tett på foten, sånne slaskatte strikkesokker som bare henger rundt foten. Det synes jeg ikke noe særlig om. Og det her er et tynt, tynt garn. Så da, ja, så det er jo da tynne, tynne sokker. Og da vil jeg ha dem litt sånn tett. Så jeg har laget en. Så holder jeg på da med en til. Sjekk den fargen. Åh, jeg blir så glad når jeg ser sånn her. Det er sånne her nøster, vet du, sånn som tenner hjernen min fullstendig. Jeg går av mokk. Men jeg kan ikke gå med sånne her ting til hver tid. Så jeg prøver å lage mer ensfarget ting og sånne ting, men sokker og sannsynligvis sjal,
da kan jeg få lov å spore helt ut og lage fullstendig sirkus. Ja, det blir gøy. Og så har jeg jo vist den her med duken min, eller løperen min da, som jeg jobber med, som jeg holder på å hekle. Som jeg koser meg med fortsatt. Og sist gang så hadde jeg vel heklet litt over, over to roser. Da var vi liksom her ved den maskemarkøren der. Så da hadde jeg heklet sånn cirka det. Den nederste markøren der, den for å vise meg hva som front og hva som bak. Så da, men nå har jeg heklet på to roser til, og har så vidt begynt, eller, ja, så vidt begynt med altså rose nummer 5 da, i raden. Og det blir da den siste raden med rose. Den blir heklet med viking heklegarn, det bare heter det. Kremfarge, eller ja, off-white, eller... Jeg vet ikke helt hva den heter. Ja. Så snart, så jeg tenker at neste gang så nok denne her ferdig. Så det her, det er den her, det er sånn kosehekling. Altså, filéhekling er kosehekling. Kardam og bruker gjerne litt. Ja, så det og det jeg har strikket og heklet denne siste tida, og hva jeg holder på med videre. Jeg har jo selvfølgelig ikke noe ull på meg, for det er varmt, altså sånn som begynnelsen, sommeren har kommet. Så jeg har suttet i sola i dag. Ja. Videre utover så skal jeg på Rikkerud-krus. Ikke den helgen som kommer nå, men helgen etter der. Så da skal vi ta den danske båten til Kjøben, sammen med masse sterke folk, og det tror jeg kommer til å bli kjempegøy, og virkelig, virkelig artig. Den helgen som kommer nå, da skal vi, kan du gå ned en tur til Hamar og se på en fotballkamp, fordi at tanteungene mine fra Alta, kommer faktisk nedover og skal spille kamp i Hamar. Så da er vi nødt til å kaste oss i bilen og kjøre på dit og hilse på dem. Ask, nå maser du veldig. Kan du gå ned? Nå kan du vente. Ja. Snart ferdig. Ja, så det den helgen her da. Og så helgen etter der så er det jo da Rikke Krus. København-tur. Det blir deilig. Så da har vi liksom da to hele døgn til å her bare strikking og garnsenak og sosialt samvær, det gleder jeg meg utrolig til. Det kommer til å bli så gøy. Og så skal jeg jo da ferdig med gode venner også, så det blir bra. Ja. Så tusen takk for at dere så på. Dere finner meg som MyBrox på Insta også. Det ligger forresten link under denne videoen her også til Instagramen min. Jeg skal også linke til Rikke Høsteren Gunnarsen sin videokanal. Og så tror jeg også, så må jeg vel også finne henne i Janne-Vie, sånn at dere kan se litt mer og sjekke ut henne, og sjekke ut alt det flotte hun lager, for hun lager utrolig mye fint. Og så har jeg også lyst til, så blir det også å linke til en kanal til under her, som heter My World of Kroger-Roger, som er en nederlandsk jenta som hekler veldig mye fint. Så hvis dere er interessert i å se litt mer og høre litt mer om hekling og sånt, så kan dere sjekke ut henne også. Jeg liker henne i hvert fall veldig, veldig godt. Uansett, nå skal jeg skru av den her, for snart kommer man og guttene hjem, så da må jeg bare ha nådd å rydde opp i hjørnet mitt her da til da. Så
Til vi ses igjen, så får dere ta vare på dere selv. Håper dere får en fantastisk fin vår og en flott 17. mai. Så ses vi når jeg har tid til å lage neste episode, for det vet jeg aldri hva tid er. Så jeg får bare gjøre det når jeg kan og når jeg har noe ferdig. Jeg må liksom ha noe å vise også. Så jeg håper dere tar vare på dere selv. Ha det fint. Ha det!